skal vi se litt hvor viktig det er å bruke armene når dere løper. Og hvordan dere gjør det. Da er det viktig at de går rett frem. At ikke det blir så mye til siden, sånn som dette. Og så at du gjerne kan se stafettpinnen, sånn som jeg ser den nå. Og man gjerne rask frekvens. Så man kan øve og gjøre det fortere og fortere og fortere. Nå skal vi se litt hvordan man gjør høye kneløft. Det er også viktig når du løper, at beina kommer ganske høyt opp, samtidig som armene kommer her. Og da kan man øve på å gjøre det litt fortere. Og da gjør man